det er jo litt sånn prestasjonsangst. For jeg har jo ikke lyst til å ha noen dårlige bilder. Ja, mannen min fikk en Lego motorsykkel. Motorsykkelen ble jo sånn, store. Og så var det bare å finne ut hvor skal denne her motorsykkelen fly? Så kom jeg på, aha, jeg var i England i fjor og tok bilder av sånne gamle, gamle landsbyer. Så håper jeg jo at det kan slå an hos noen som ja, sitter i noen jury eller noe sånt også. Altså, for meg er farger veldig viktig. Så fargene må stemme veldig i et bilde. Ellers er det liksom ingenting for meg. Og så er det jo selvfølgelig lyset. Jeg liker ikke det skarpe. Jeg kan jo ikke få dra og ta bilde i sollys. Det er jo... Jeg blir sure når værmeldingen sier sol. Jeg hadde liksom sett alt før. Og sånn er jeg jo som person, at jeg blir fort lei av ting. Så da bestemte jeg meg for at jeg skulle ta bilde av en jente som jeg er tante til. Men jeg skulle liksom bare ha henne litt sånn, litt i hun skulle liksom bare være et sånt element i bakgrunnen på bilden, naturbildene mine. Men så ble det ikke sånn. Det ble plutselig nærbilde og portrett og sånn. Og så ble jeg helt hekta på det. Jeg bruker jo enormt mye tid på å finne modeller, finne location, tema jeg skal ha på fotoshooten og props. Og så når jeg ser på bilden etterpå, så det er ikke alltid jeg vet helt hva dette bildet skal bli, men jeg begynner å redigere, og så kommer jeg på ting etter hvert. Jeg tenker, skal vi prøve det? Nei, det funker ikke helt. Ok, men da prøver vi det. Ja, det funker. Jeg føler jeg må handle på Stavanger Foto. Ikke for det at... Men bare for det at jeg føler at de er der for meg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men de ordner alltid opp.